Questo grande sotto passo. Non fa molto. Serda da Haris è molto timido. Jeg har ingen aning. Jeg tror ikke. Jeg tror bare det er lokal. Den tror jeg bare er lokal. Altså, men da er jo mikrofoner i taket her. Eller er mikrofoner i taket, så jeg vet ikke hvor god lyd. Det går sikkert fint. Nei, mikrofoner. Hvis du tar det. Til team? Ja, ja, ja. Møte leder her før. Ja, men da så. Da er det i gang. Men jeg går gjerne og spør Rune, Trine og Erik om de hører oss. Ska ni bara skriva det på chat? Okej. Hallå. Hör oss fint. Tack, tack Erik. Det är fint. Ja, då har vi satt och hört vår lilla Teams-prat. Okej. Okay. Flott. Välkommen allesammen till här lilla arbetsökta om klimaregnskap. Lite som praktisk info först för byn. Så dere vel på internett, og det bør dere jo være når dere skal jobbe i klimaregnskapet etterpå. Så logger dere på gjestenettet til Asplan Viak. Der får dere beskjed om å legge en sponsor i e-post. Da bruker dere den her. Det står ingvild.aktorsom.aplanviak.no. Legg inn den, og så skal Ingvild finne alle sammen, så er dere over på nett. Takk i kjapt. Velkommen hit til dere som er. Vi er veldig glad for at det var såpass mange som var interessert i å kom videre med klimaregnskapsarbeidet sitt. Grunnen til at vi har invitert dit er jo fordi at vi nå har fått... Ja? Ja? Ok, den der er kanskje ikke koblet høytaler. Det skal være høytaler, altså, hvis vi får koblet på de. Det er så skrur det. Det er en B for den. Nei, her. Jeg tror vi gjør det. Eventuelt så er det... Hvis alle dere ikke har koblet dere på strøm, så er det jo noen ledige plasser her fremme, da. Så det går an hvis det går høyre dårlig, så kan dere gjøre det litt frem da. Bare hever jeg stemmen, og så prøver vi å se om det går. Ja, som jeg sa, grunnen til at vi har dette møtet er jo at vi har fått noe sammen med Asplan Viak, en ny klimaregnskapsløsning, som vi i hvert fall er veldig fornøyde med. Om det ga oss inspirasjon til å løfte vår fokus på klimaregnskapet. Vi ønsker jo at dere som er klimapartnere skal bli eksperter nesten på klimaregnskap. Vi hadde et oppstartsmøte i januar, og så er dette et møte for å komme litt videre i det klimaregnskapsarbeidet. Det var særlig med fokus på topp tre, som er den mest kompliserte delen av klimarapporteringen. Eller tror jeg. Sånn at nå har vi med oss Jon Sørre Rønnevik fra Asplan Viak, som skal gå litt gjennom første tips og triks på Scope 3, og så er meningen at dere skal få lov å jobbe deres klimaregnskap og få hjelp av Jon Sørre, og kanskje også i klimapartnere der vi kan. Da gir jeg egentlig bare ordet til det, Jon Sørre, og så vi showet videre. Skal vi ta den på? Jag var liksom rädd för att boka mikrofonen. Nu ser jag, funkar detta? Hör dere mig? Okej, supert. Jag heter Jon Sverre som Truls sa, jag kommer från Haugesund. Det är liksom lite sånt stort för mig att liksom vara här i republiken. Jag har bott här förr i tre år och gick på alla ting i världen sedan jag jobbade med miljö och sånt. Så jag gick på Sjøkrigsskolen, har varit yrkesgitär. Jeg begynte med arbeidet med bærekraft og klima da.
Och jobbar jag spelar med Jack mycket med LCA, kretsloppsanalyser, klimatgasutsläpp för verksamheter och i projekt. Det är utsakligt det jag driver med och lite som bärkraftsstrategier och så. Och när det gäller klimakost så det har jag drivit med sedan jag började i Aspland med Jack, men det är en sån todelt grej, sån det som är programvarulösningen som dere ser nu, där är det något sån modellmässigt och konceptuellt och sånt. Det är ju det med Aspland med Jack jobbar med. Det är som motorn eller modellen som driver det. Och så är det programvaran är ju på något sätt programvarufolk, kodare och sånt. Så jag kan svara på det mesta, men om det är något som väldigt sån knutet till den plattformen så är det så att då kan en sända till en e-post till klimakost@asplanjakt.no och så sänder vi vidare till de utvecklarna då. De jobbar hos oss med en annan gäng då. Det vi ska göra idag, senare sa du ju att vi ska snacka lite om Scope 3, då har jag sagt allt för Scope 3 gånger 3, det var en eller annan som har haft en god idé där att det skulle heta det, det syntes så var kul. Liksom tre ting om Scope 3 utsläpp och det är vad Scope 3 är, hur man ska rapportera på det och hur man ska göra det. Så har vi den här praktiska delen i klimakost 2.0. Först, vad är Scope 3? Och detta här är det så att någon av dere som känner till från för då, att detta här är liksom gammalt nytt och det är liksom bara en repetition. Men jag har tagit med en figur då, sen så visar de forskjellige scopene i det som kalles for GHG-protokollen. GHG-protokollen er ikke mer enn en enighet om hvordan vi skal føre klimaregnskap, sånn at det er en felles standard, sånn at det jeg rapporterer er likt det som for eksempel Ingvild vil rapportere. Vi kan liksom være enige om at det er det samme. Og scope 1, det er jo da de direkte utslippene, det kjenner dere til, og det er liksom omsetningen av en eller annen fossil energi, energi, og da skjer det utslipp. Om det er kull, gass eller olje, er det noen sånne prosesser liksom, der vi endrer areal eller flytter på jordmyr og sånn, der kommer det også ut. Så det er direkte utslipp. Og egentlig, hvis alle i hele verden hadde liksom meldt fra og holdt kontroll på alle sidene Scope 1 utslipp, alt omsetning av fossil energibærer til energi, og det er utslipp selvfølgelig, så hadde vi ikke trengt å tenke på Scope 2 og Scope 3. Fordi at da hadde vi hatt et fullstendig inventar da, hvis alle kunne rapportert på det hele veien. Så er det jo sånn at i alt det vi gjør, gjennom det som dere utkjenner til, heter verdikjeder, liksom det er jo det vi gjerne kaller det for, verdikjederne, er det flere steder der det liksom brukes energi, det tilføres ekstra energi i flere steder i verdikjeden fra. Som fra den når vi skal bygge en datamaskin for eksempel, så er vi å utvinne noen råvarer. Det kan være sjeldne jordmineraler, vi skal produsere noen plast, vi skal ha noen metall og sånn. Da er det liksom de fossile gravemaskinene alle slags, som er med i hele den leveransekjeden, shippingen av de til råvarene til en fabrikk der det smeltes om, lages et produkt. Alle de energiomsetningene der, det gir utslipp gjennom hele verdikjeden. Så sånn avhengig av hvor du er da, så når det er ditt Scope 1 utslipp, er alltid knyttet til din omsetning av energi. Så når dere eier en bil, eller disponerer en bil, og den kjører rundt, så har dere utslipp som knyttet til den hvis den er fossil da. Det er deres direkte utslipp. Du har en fabrikk der dere mater på med gass for å produsere ting, så er det en del av de direkte utslippene hvis dere selv gjør det. Så har du Scope 2 då, som är en sån, det är indirekt utsläpp, men det är lite sån, kan man kalla det för en sån luring då, för att det är indirekt utsläpp som följer av liksom energivaror då. Men om Norge sån, om vi köper elektricitet, så är det sån att den elektriciteten, den har ett fotavtryck, så om man kommer från vindkraften tänker att detta här är så clean så det blir, eller om det är fjärrvärme eller whatever, så är det sån att vindkraftverk, de kräver liksom lite cement och anläggningsarbete och sån för att existera, så vara vedlikehåll och sån. Så det är en utsläppsfaktor där och den så den måste man ta hänsyn till, och den är sån att den varierar ju lite från land till land, så det vill vara skillnader. Och så är det det med Scope 2 utsläpp är egentligen
det är flott att det gick en sån lösning som klimatet, så tänker jag inte tänka så mycket på det, det bara välja en faktor, för det är egentligen ganska komplexa grejer som är liksom illustrerat av den energipriskrisen man har nu, som visar att liksom energisystem och liksom globala energimarknader och sånt är mer komplexa än det en tror, att vi ser det väldigt gott nu att den pris vi betalar för ström i Norge har inte bara med hur mycket vi kan producera för att göra, och sån är det också utsläppsmässigt då. Hvis vi bruker mer energi enn det vi kan produsere i Norge i en periode, kobles det på fossile energikilder lenger ned i verdikjeden i Europa, så folk flytter med utslipp. Så bare sånn, ikke noe politisk, men når vi elektrifiserer offshore-installasjoner i Norge, hvis vi da har erstatt, altså har øket liksom forbruket vårt nasjonalt, sånn at vi må importere mer energi, så är det att slutsummen på det, hvis det ikke bygges ut noen ny fornybar energi i det markedet, er økte utslipp. Og faktisk så er det sånn at de økte utslippene er litt mer enn det som er på grunn av energitapet som skjer i verdikjeden. Så i forhold til måten med rene klimagassutslipp på, i forhold til de scope-indelingene som gjelder for nasjoner, så er det fornuftig å gjøre for Norge for å opprettholde vårt regnskap, men globalt, not so much. Och så ned med landström för skip alltså och sånt sånt ting, och att visst vi brukar mer energi än vi kan producera, så länge vi inte tillför nya förnybara producenter i marknaden, så vill det liksom föra till ökade utsläpp. Och det är grunden till att jag nämner nu, vi ska tillbaka liksom snacka liksom tilltag och sånt, och då är det sånt att det också är köpa solceller till eget bygg och sånt, alltså det har en större förnuft än en kanske tror där. Så det har en dubbel effekt. Den grejen. Så med det i scope 3 utsläpp, och det är egentligen det skillnad mellan uppströmsaktiviteter och nedströmsaktiviteter, och det är de två lilla i figuren. Och uppströmsaktiviteterna, det är det vi köper in till verksamheten för att producera de varor och tjänsterna vi har. Nedströms så är det liksom de utsläppen som följer av de produkterna vi levererar. Jag som är konsulent, jag producerar egentligen ingen varor, ingenting handfast, höll det på sig, bara ord och rapporter och liksom det PDF:er, någon gång någon papper. Så där är det liksom det är nedströmsaktiviteterna inåt Aspland Viak, det är ganska små. Man har liksom väldigt lite där. Man har ganska mycket uppströms. Vi köper in datamaskiner, man har liksom kalen vår, energin som går med till det, allt det här. Och så är det för många bedrifter i Norge med liksom tjänsteleverantörer. Men för de bedrifterna som är klimapartner som faktiskt levererar en fysisk vara då, till exempel att den producerar fisk till konsum, då har den ju ett nedströmsavtryck då. Då ser ni att det är liksom när någon spiser den fisken så genereras det ett utsläpp, och så det som följer det, och då är det liksom nedströmsaktiviteten din. Och det är ju liksom den som är, hvis jeg var Equinor eller BP, for å bruke det eksempelet, så er det jo de nedstrømsutslippene mine, det er liksom når noen bruker de produktene jeg lager, de petroleumsproduktene jeg lager, skal jeg liksom eie de utslippene. Men det er ingen sånn selskap som tar det med i regnskapet sitt. Det er for så vidt gode grunner til det. Yes. Så är alla med på liksom kass, så är konceptet här scope 3 utsläpp. Det är liksom enten så är det det med köp in av varor och tjänster, och så i någon tillfälle så är det nedströms. På det nedströms så är det någon så liknande kallar det för scope 4 och sån. Det är geoprotokollen som är superstrikt heller på det. Det är någon som alltså en börjar snacka om det, eller det man kallar för ett handavtryck då. Det är liksom det som är viktigt för att huska, det är liksom uppströms och nedströms. Och så är det viktigt att huska på liksom i vilken grad kan jag påverka. Så ska jag komma tillbaka till då är någon som bedrifter här, så havnar ni i lite sån rara situationer då. Där det får väldigt mycket både uppströms och nedströms, hvis det regnar det, så ska det komma tillbaka det. Får gå till nästa slide. Okej, okay, ja, så är det hva har disse her til felles, altså hvorfor rapporterer vi scope 3, og hva har disse her til felles, så det er sikkert litt små ikoner for dere der bak, men det er i alle fall oljeselskaper til venstre der,
liksom full disclosure, jag jobbar i olje och kol. Så det är liksom inte något som ingen skam förbundet med liksom petroleumsindustrin sån sätt, men det är liksom det är ett gott exempel. Och det är vapenproducenter i mitten här. Och så är det narkotikakartell till höre. Det är liksom varför jag valt det. Nej, det var bara något jag tänkte på, men kan kan det se helt fälles då. Det är liksom det emellan men mellan men det ser liksom detta här är inte tull, alltså det är liksom inte att jag brukar som exempel är att i Norge så har någon uttalat politisk nivå att det kan då omöjligt vara ansvarig för bruken av våra produkt andra städer i världen. Uttalat i förhåll till Kongsberg vapen, uttalat i förhåll till oljeproduktionen vår. Och då tänker jag att det kanske är liksom flåsigt sagt, det är lite sånt som hvis det var narkotikalager så hade jag ju sagt att jag är inte ansvarig för de som brukar produkter, jag är liksom bara jag var en sån mellanman. Jag skadar ingen. Och det är liksom jag brukar det bilden för att visa att det är argumentationen där den håller på en måte inte en har en viss ansvarighet för det en producerar. För hvis det inte blir producerat så blir det heller aldrig förbrukt. Liksom bilden här då. Ska inte jag säga att allt detta här är dåligt. Bortsett från narkotikakartell och det är ganska dåligt. Så men alla är med på den att en må liksom ta hänsyn till vad som sker ner och alltså det man kallar för nedströms då kanske men gör det helt fri för så det blir sån dålig bild där. Vad ska jag fixa det då? Väldigt trögt. Det är sån. Jag har brukt Asplamiak som exempel och sant så kuffert scope 3 så ser man på utsläpp på våres därför jag tror jag tog för i fjol. Så ser jag att på scope 1 så ser jag, hvis jag ser på den bara där överst. Det är inte mycket att snacka om. Det är liksom det är för hela Asplamiak med 1300 ansatta röfflig. Det är så något särskilt. Så scope 2 när man köper energi det är det, hvis vi tar scope 1 og scope 2, det er 10% av utslippen i året. Men scope 3, der har vi ganske så mye. Så hvis vi ser da på det høyre her, så er det der scope 3 utslippet våre, så brytter jeg på tjenestegrupper da. Dette har vi brukt klimakost for å vise, så det er liksom samme verktøy, så dere bruker bare det der inne i Excel og pynta litt på det. Så ser jag att reise och transport är liksom en viktig bit och samma kontorlokaler som är ganska omfattande. Och det är liksom lejeutgiften till kontorlokaler. Då är liksom ja, hur är det där sen när du bygger ett kontor som så detta är alltså det bygger. Det har ju akkurat sånt som ett vindkraftverk och sånt. Det har ju massa insatsfaktorer när man har byggt detta, material och allt sånt som går med till det. Likholdstjenester med drift av bygg og så videre. Alt det kan gjøres om til en sånn utslipp per krone. Det er liksom det de stemmer for. Og med innkjøpte tjenester, det har vi ganske høye utslipp. Og der kan en egentlig bare liksom andre konsulenter. Det er liksom å bruke andre konsulenter, basically. Nesten alt det. Og spesielt arkitekter, som vi jobber mye med. Så der, ok, der må liksom, der er dere med med å jobbe da. Når vi skal jobbe med tiltak for Asplamiak, så kan vi liksom snakke om, og det gjør vi, jeg bruker mye tid på det kontoret i Haugesund, så har vi ingen biler, jeg bruker mye tid på at der skal vi ikke ha noen biler, vi skal liksom bare leie det i tjenesten og sånn. Så er det liksom, ja, hva utgjør det da? Det utgjør egentlig veldig lite, men det snakker vi mye om. Og så er vi veldig opptatt av dette her med matavfall. Det er ikke det dårligt, det er kjempeviktigt. Og så reduserer matavfallet som globalt sett, kjempeproblem. Og det er liksom sånn holdningsskapende enkelt, alle kan gjøre noe med det. Men sånn utslippsmessig sett, altså, så har det kanskje ikke sånn supermasse å si. Men det går inn på scope 3 da, faktisk. Når en renner, men det er ikke så mye å si. Det er som scope 3 vi må jobbe med, det er liksom vi kjøper. Og så er det sånn, også, og dette er for å problematisere litt, så sier jeg at kjøper mye arkitekttjenester, og det står for en stor del av liksom våre scope 3 utslipp. Det er liksom, ja, hvordan skal jeg få ned det utslippet der da? Så jeg liksom, ja, skal jeg slutte å kjøpe arkitekttjenester? Det kan jeg gjøre, men da må jeg jo slutte å gjøre noen oppdrag.
Og så det er kanskje ikke et valg jeg har, da. Og så kan jeg jo gå til de arkitektene og si, liksom, hør nå her. Nå må dere kutte utslippene noe, eller så vil jeg ikke bruke dere. Det er en sånn regnskapsteknisk greie, da, med måten en regner ut utslipp på. For vi bruker kryssløpsanalyser for å få sånn utslipp per krone, så gjør at det, på sikt så vil det hjelpe hvis alle arkitekter i Norge da, gjennomfører tiltak for å redusere sine utslipp. Så på sikt så vil jeg se en reduksjon. Men jeg vil jo ikke se det bare fordi at det en av de arkitektene kutter ut bilene sine, for eksempel, så vi ser ikke det umiddelbart på neste års rapportering. Men det er kanskje ikke så viktig at jeg får ned liksom, det tallet i regnskapet mitt, så lenge jeg har liksom, vet at jeg har gått til de arkitektkontorene, jeg har bedt dem om kuttutslipp, de har gitt meg en tilbakemelding på dette her har de gjort. Dette, liksom, dette her har jeg kontroll på. Kan jeg faktisk regne, hvis jeg gidder å regne ut spesifikt hvor mye besparelser det er. Men i prinsippet så er det de som skal gi det til meg. De skal fortelle liksom, hvordan det er greit å redusere, så skal jeg som tjeneste kjøper liksom, basere meg på de tallene. Og så er det da at liksom, hvor mye utgjør dette her, liksom, som med slipp ut indirekte då det är för Asplan Jax så är det 31.000 resor tur och tur till Trondheim. Så det är ju lite. Eller 10.600 kvadratmeter kontorbygg då. Så vidare på den scope 3 biten då sånt liksom koffer och då är på sån liksom hur ska dere jobba med det då brukar exempel jag liksom dratt här från Haugesund då. Så det er sånn at når jeg dro opp her, så brukte jeg kystbussen. Så det er sånn at for den virksomheten, det er jo liksom Norway Bus Express, det er jo egentlig et annet busselskap, så drifter det da tider, men så er det sånn at jeg skal opp tre hvordan er det med liksom, de utslippene deres? Jo, altså de har jo den virksomheten der, de største utslippene deres, det er vektutslipp, alle er enige om det, sant? Altså det er liksom, de sette fyr på diesel og frakte folk rundt med energien i forut av det. Det liksom, så har de det innkjøpet av busser. Det vil si at alt det de gjør stort sett går til en merverdi. Altså det er liksom knyttet til produktet deres, en merverdi for kunden, alt det de gjør. Så det er liksom veldig fornuftig for deg å ta med det som liksom innkjøper busser og sånt. Veldig fornuftig for deg å ha med regnskap, liksom smørolje og alt som er knyttet til vedlikehold og buss. Veldig fornuftig å ha med, for det er knyttet til kjernen av virksomheten deres. Veldig greit. Ingen tvil er at jeg, når jeg skal føre liksom, for Asplan Vierk, når vi skal føre, det er liksom det man må ha med. Det er liksom ansatt som reiser med kystbussen til Bergen. Og så har jeg vært på et hotell, på Orion Hotel, og så er det, de har jo masse skop 3 relatert til utslipp, liksom nå har hotellfrokosten med alle disse matvarene som står der fremme, jeg brukte det som eksempel. Det er liksom en levert verdi til kunden, et eller annet de produserer som genererer verdi. Ingen tvil om at de må føre, liksom, alle er enige om at i tomaten og alt sånn, så skal de føre det inn i regnskapet sitt. Det er bare at det heter matvarer da, i klimaregnskapet, men det skal inn. Så senere i dag, så skal jeg stikke gjennom lær i mat. Det er fordi at jeg er glad i snus. Jeg skal kjøpe det her. Og kanskje en sånn mochi, for det selger du jo. Og da er jo greia at de har jo mange av de samme produktene som de har på hotellet når jeg spiser frokost, har de hos Lærøy. Men, er det de gjør med tomaten? Jo, de liksom får det fra en leverandør. Kanskje Asko, jeg vet ikke. Ja, kanskje ikke Asko. Ja, kanskje. Så du får det fra en leverandør, og så kommer jeg som kunde og kjøper, og så tar jeg det med meg hjem, og så spiser jeg, og så bruker jeg. Så er det liksom, ja, så er det for deg. Har du noe mer verdi til den tomaten? Så er det noe de gjør som gir deg en økt verdi? De oppbevarer den bare for salg? Så kan du liksom tenke deg, liksom, hva skal de? Så de teller den to ganger, det er meningen om. Det blir litt rart. Jeg kan ikke telle tomaten to ganger, sant? At det som innkjøpt og så som nedstrøms. Han liksom, han kan bare telle seringen, så det er vi enige om. Så er spørsmålet, hvor mye arbeid skal de legge inn? Og så føre opp et inventar, og noe som de bare har en, det er bare en mellommann, i ordets rette forstand. Ikke sånn som våpenforhandlerne, ikke sånn som oljeselskapene, ikke sånn som
narkotika lenger. De gjør ingenting. Det er ingen merverdi knyttet til den varen. Det er liksom lager. Det er spørsmålet om har den i regnskapet sitt. Har det noe å si? Der kan en argumentere liksom either way da. Det som argumentet for er liksom hvis du har ryddet alle andre scope 3 utslipp av vann. Altså du har kontroll på alt andre. Det er en sånn type virksomhet som en dagligvarehandel. Du har brukt det som eksempel. Samme gjelder bilforhandlere for eksempel. Asko som jeg nevnte. Det er et annet eksempel på en sånn virksomhet. Og Norangro. Altså det er et sånt, det er typiske det kaller for mellommenn da. Eller mellompersoner heter det sikkert nå. For de så er det litt sånn, ok, kontroll på alle de andre utslippene først, og så kan de begynne å se på dette her. Norangro, det er spurt deg, liksom, hvor mange varelinjer har dere? Det er 41 000 varelinjer, røffelig. Så er det sånn, ja, 41 000 varelinjer, og så er det, går inn i Klimakor, så er det ikke 41 000 kategorier å fordele ting på det, det er 700-ish. Det vil si at du får ikke noen sånn en-til-en-greier der allikevel, da. Altså, det er liksom, dere har jo sett det, datamaskiner, elektroprodukter, papir, så, og matvarer. De får ikke det brutt ned på samme måte. Og da er liksom spørsmålet, hvor viktig er det for deg når du har 41 000 varelinjer? Og da er det sånn at, ok, jeg kan begynne da liksom å... bare liksom legge inn på grovt på kategorier. Det har faktisk Norango har gjort det. De har begynt å gjøre det. For å se liksom hvor mye utgjør dette her. For det er jo ting der de har veldig liten påvirkning. Det er oppstrømskoptivt, så det er en liten påvirkning. Så de har begynt å legge inn. Så er det liksom tanken de har da, eller i alle fall de som sitter i Rogaland, som vi snakket med da, at Norma har funnet ut de varegruppene der det er mye da, altså som er omfattende basert på det som heter kunnskapsanalyser som ligger til grunn i klimakost. Så skal du gi rett inn tiltak, sant? Og så, ok, i den varegruppen der skal vi se nærmere på det. Og så går det da til de som de kjøper de varene av, og så vil de liksom be, kan dere ha de produktene dere har her? Er det noen som er bedre eller dårligere enn andre på utslipp da? Så kan jeg velge liksom gjøre sånn steg for steg. Liksom som å spise en elefant da, de må liksom ta bit for bit for bit. Da er det sånn at, da sier, bare for å si det med en gang, i den prosessen der, da må du liksom, i alle fall i dag da, så bør du liksom gå ut av klimakost, og skal over på det. Og så bør du liksom, fordi du nå skal se på 41 000 varelinjer og begynne å gjøre den øvelsen her, så er liksom Excel et mye bedre verktøy for å gjøre det der. Og så begynner å bryte ned. Og da er det, for da får du jo gjerne disse her utslippene spesifikke, for du må over fra kryssløpsanalyser til livsløpsanalyser, og det får du fra leverandør. Det er det som hvis du sier, jeg vil vite liksom fotavtrykket til den tomaten eller den bananen, det er det på en måte Bama som skal skaffe deg det da. Og fører det opp og begynner å liksom ta inn. Og så kan du liksom bruke den tiltakspakken der, og så kan du gå inn og så endre tallene i Makosto. Men da må du liksom kontakte Asplan Viak for å få hjelp til det. Ja, det er liksom viktig. Så hvordan gjør jeg det? Nå har vi vært inne på det, og da har jeg snakket litt om sånn kryssløpsanalyser og LSA og sånn. Det er kanskje litt sånn gresk. Det er liksom ikke sånn ting som dere bør ha kjempekontroll på hvordan disse tallene genereres, men det er greit å ha blitt informert om det. Og så er det, selv om det høres veldig fancy ut, så er det viktig å huske på at når du jobber med denne typen analyser, så er det de tingene du må mestre da, for noen programmer, er at du må mestre regnartene pluss minus gange, eksponenter, altså sånn, og kvadratrot, det er liksom det. Det du må kunne da, matematisk, for å mestre dette her. Og så må du, ja, kunne det, metoden da. Men i alle fall, i nesten alle de faktorene som dere finner i klimakost, det er noe vi kaller for kryssløpsanalyser, som har gitt oss de. De baserer seg på noe som heter miljøutvidet kryssløpstabeller. Og kryssløpstabeller, det er sånne store tabellsett der en ser på landsøkonomi fordelt ned på varegrupper, gjerne etter det som kalles for NASE-koder, som er sånn biler, båter, sportstøy og så videre.
så ser en hvordan penger strømmer gjennom økonomien. Som hvis jeg går og bruker en krone på McDonald's, så kan jeg følge liksom den krona gjennom økonomien til liksom hvor mye økonomisk aktivitet den utløser da. Så det masse sånne rare, snedige, vakre ting der, at en krone investert kan bli flere kroner gjennom det verdistrømmen, på grunn av lånemekanismen og sånn. Det litt sånn faktig, og sånn hvis den glad i statistikk. Og så det det at det, i tabellene tar man miljøet videre, da, så ser vi hvordan påvirker dette her vannforbruk, energibruk, klimagassutslipp. Ser vi hvordan det flyter gjennom økonomien. Det vil si at vi kan spore en krone investert i en plastleke på en leketøysforretning, så kan vi se at det gir noen utslipp i Kina. Noen sånne utslipp langs transportkjeden. Sånn. Summerer vi det opp, så får vi det totale fotavtrykket. Det den økonomiske greia. Og for å gjøre det, så sier det seg selv at disse tabellene kan ikke være ned på, det kan liksom ikke være plastleketøy, liksom sånn Davos-figur eller en, hva er det jeg kunne om leketøy? En Lego-figur. Det kan ikke være så detaljert, sant? Det er grupper, det er liksom leketøy, komma, plast. Eller elektronikk, komma, lyd og bilde. Eller elektronikk, komma, datamaskin. Det er liksom sånn den nøyaktigheten får, og det er problematisk fordi at alle dere ser, sikkert miljøbevisste, det bare tar jeg som for gitt det. Da vet dere at hvis dere går i butikken og skal kjøpe et sånn veldig miljøvennlig produkt, eller et produkt som er stemplet som det, så kanskje, hva er fellesnevner for sånn produkt? Noen som kan svare på det? Kjøpe noe som virkelig er bærekraftig. Så fra Meijer, for eksempel. Det er dyrere, ja. Koster mer penger. Og hva blir problemet da når vi bruker kryssløpsdata? Jeg kjøper bare miljøvennlig produkt. Hva skjer med utslippene mine da? Det skyter været, sant? Vi kobler det til finansielle data. Jo mer miljøvennlig jeg er, jo mer bærekraftig satser, jo høyere utslipp får jeg. Så det sier seg selv da, at sånn regnskapsmessig sett, så bør jeg jo kjøpe disse billige produkter som liksom, kan få mye for hver, og liksom, inngangsprodukter kan liksom være fantastiske i det perspektivet, for det er sånn regnskapsmessig så er det vakkert. Men så er det jo sånn at vi vet, sånn er det ikke egentlig. Derfor er det sånn at, men på sikt, hvis du bruker pengene dine på denne måten, så endrer du de økonomiske tabellene, så de tabellene til å gjøre det impact der. Det er jo sånn som tar 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 år for en serie effekten der da. Hvis noen starter en krig i Ukraina, så er det effekten for de tabellene umiddelbart. Så det har liksom mye mer å si enn forbrukermakten nå. Men det er liksom måten man regner det på. Det man har i hodet da, hva er det jo liksom, hvorfor stresser jeg på dette? Jo, det er fordi at når dere gjør tiltak, når dere ser at det her har jeg stor utslipp, jeg gjør et miljøvennlig valg, jeg vil kjøpe det produktet i stedet for det produktet, så er det å gå til leverandør og si at jeg vil ha en, det kaller jeg med det for da, men en miljødeklarasjon. Og da går den over, for det setter livsløpsanalyse, LSA, og da tar vi et produkt, et spesifikt produkt, og der er det, liksom, det er helt motsatt av kryssløpsanalyser, fordi det skal være så spesifikt som mulig. Det er liksom en vekk av den modellen fra Arc'teryx, for eksempel. Og så ser vi liksom, hva er alt som går inn for å lage den jakke av den typen fra Arc'teryx. Og så ser vi hver sånn jakke, eller hvert gram jakke, eller hvordan en kan velge den enheten da. Ser en hva det gir av utslipp. Så går vi over på det vi kaller for fysiske data, fordi jeg er ikke interessert i hvor mange kroner jeg bruker på jakker fra Arc'teryx lenger. Eller, det er litt sånn interessant i den private økonomien, da. Men nå er det liksom antall jakker jeg har i beholdning. Eller kilojakker, eller den enheten jeg har. Liksom. Eller hvis det er datamaskiner. Da. Hvor mange datamaskiner har jeg i virksomheten? Ikke hvor mye penger jeg har brukt for dem. Så det er viktig. Og nå er det sånn klimakosten som det er bygd opp nå, så går det an å få inn. Hvis du gjør sånn tiltak. Går det an å få inn det, da sender jeg den e-postingssektoren til klimakostetatsplanmiakt.no, så finner jeg den. Yes, så dette her er bare så vist. Jeg skal bruke tid på den, men det er liksom sånn som vi har tenkt i Asplanmiak for oss selv da. Som meg og en annen
och syssla med liksom varför hur han ska uppträda. Vi gör någon som väsentlighetsanalys först baserat på egenskapen några så ser vi var är de stora avvikarna. Avhängig av det så ser vi liksom vad det hör till så är det liksom detta är fejer för egen då ting som är liksom säger att andra måste vara god på det måste vara god på så det måste man full kontroll på så det är liksom den bolken här. Och så är det lite sån okej, det nästa med har det liksom projekten var hur ska vi göra det? Då är det alltså det som är blir våre den grad mer kan påverka nedströms utsläpp då. Med levererar som vi sa med levererar bara PDF:er och tidningar och sån stort sett. Men det är ju det att vi kan gå in till hvis vi för exempel jobbar för om det är Obos eller Möller i dem eller någon andra. Vi kan mer bruka lite av den kompetensen jag har så bidrar det att det sänkes. Och så är det det att när vi bidrar in i projektet så liksom reser vi inte helst med ta liksom bygga med city och sånt sånt det för egen dörr att det, allt det där prövar man pressa ner på det utsläppet med har så att man ska liksom få ett lavt. Och så har vi det kopian då som är har som är liksom med ren ut utsläpp per timme. Utsläpp per konsulenttimme är liksom något som är ren ut. Mycket delar då. Men vi vet det. Lite mer in på det du sa om spørsmål till leverandörerna. Fast vi då att det är ett folk brukar på bil. Ja. Det är leverandör. Vi har det av Miljöverket. Ja. Att jag då vill säga en spurtkraft eller allt jag har analyserat på det där. Att jag kan få detta in i klimatvänskap. Vi hjälper dere, eller hvordan kan vi gjøre det? For det er noen med oss. Stor motivasjon i resultatet. Ja, aller først så ville vi jo hatt en prat med de ansatte der, som brukte så mye tørkepapir. Men det er liksom tiltak nummer en. Liksom, hvorfor ikke bruke en klut? Men neste grep er jo det, sant? Så, som du sier, Renate, vi får en sånn miljødeklarasjon. Og da er det sånn at jeg kan få lagt inn. Og så er det sånn at det er jo noe, jeg husker ikke hvor mye, du må betale noen rådgivertimer for å få gjort det, for det tar fysisk tid å gå inn og opprette det da, og der har en sånn en avtale med klimapartnere, at det koster mye mindre enn hvis det ikke er klimapartnere. Jeg har ikke helt prisen i hodet jeg da, men det kan du få. Så er det sånn at det er ikke dyrt, men heller liksom ikke gratis da, så det er liksom, jeg vil ikke liksom, det var nog en god. Ikke en øvelse jeg ville gjort for 41 000 artikler. For da blir det dyrt. Men det som du sier, noe som en... Så dette her er en viktig faktor i det jeg driver med. Så er det verdt det. Altså det er der jeg skal sette en tiltak. Da har det verdi. Men og det, når du bruker klimakost som verktøy og klimaregnskap som verktøy, så er det sånn... Det er litt det som vi har erfart når vi holder på med det, og vi er jo veldig opptatt av det. Det er liksom å satse litt på noen ting av gangen da. At velge oss ut, vi har jo hatt veldig mye fokus på det bygget vi er i. Det er liksom vår greie med energieffektivisering av de. Det er liksom noe vi bruker mye tid på. Men sånn som det bygget her er jo på en måte et gjenbruksbygg, sant? Så rehabilitet, så gjør at det mye lavere utslipp knyttet til det bygget, det har vi, og de bygger med i det stort sett BREEAM-sertifisert. Det er liksom vår greie da. Og dere så jo, vi har en ganske stor av utslippet våre samlet kontorlokaler. Og så har vi liksom ansattes reiser til å få jobb, det er liksom noe annet som vi er opptatt av. Men en ting vi var veldig giret på, det var dette med datamaskiner. Og vi bruker ekstremt mye penger på datamaskiner, vi har liksom bytt ut rundt 500 datamaskiner hvert år. Og så da har vi en sånn, vi har en bærekraftig avhending av de datamaskiner, vi leverer de til Atea, så slettes de for data, så går de inn til sånne skoler og sånn. Men så er det det at på vei inn da, så er det sånn at de har jo et fotavtrykk. Da har vi gått litt sånn som du peker på, vi har gjort det litt annerledes der. For vi har gått
Atea. Og så har vi sagt at vi vil ha tall på det. Vi kjøper jo datamaskinene de, så vi vil ikke bruke tid og energi på å finne ut av hvor stort fotavtrykk er. Vi kjøper alle datamaskinene for de. Og sagt, vi har kontroll på alle datamaskinene som er på fra dere, altså det inventaret. Så må dere koble det med EPD-er eller sånn livsløpsanalysedata da. Og så får vi totaltallet. Sånn har vi gjort det da. Det er liksom sånn, det er mine når du liksom bruker forbrukermakten, så er det sånn at jeg som forbruker kan velge hvor jeg vil bruke pengene mine. Og det at altså, en kan legge litt av det arbeidet over på andre. Det verste er liksom, hvis en av dere kommer til oss og så sier at kan ikke dere lage en EPD for oss på et produkt, og liksom sånn, nei. Altså det kan vi gjøre, men da, altså, for å være helt ærlig, da blir du flådd. Om du tar godt betalt for å lage en EPD. Det er jo liksom ikke ditt ansvar som kunde av en bedrift å lage miljødeklarasjon, så da skal du gå til dem og tvinge dem til å gjøre det, og så kan, ja. Jeg er jo inne på den effekten når du faktisk får større leverandør. Og jo flere som spør, jo mer tenker de, oi, nå er kunden, men ja. De må faktisk de kjenner hverandre. Eksempelet med at det er egentlig veldig bra, ja. Det er enormt. Avhengig av hvilke valg som tas for det hos studentene. Sånn til... ja, det er kjempeviktig. Hvis det viser seg at det er en kostnader for regning av Skandiak, så kan vi jo heller se dette noe som mange partnere har behov for. Yes. Vi er interessert i denne metoden. Det er den fornuftige måten å gjøre det på. Jeg kan bare liksom sånn show of hands. Er det liksom alle dere som sitter og har IT-utstyr i virksomheten noen gass? Hvor mange er det som bruker AT, vet du hva det er? Hvor mange bruker AT? Inn? AT, som IT-leverandør. Ja, jeg sier bare liksom flere av dere, og så er det, hvis jeg hadde fortalt til seg liksom hvem du bruker, så kommer jeg kanskje opp til 3 stykker. Så det er ikke så vanskelig å... Hvorfor dere har spedisjonstjenesten fra, mest sannsynlig Bring eller Posten. Altså det er ikke så mange ting en egentlig må påvirke noen ganger. Det er liksom en få ting fra samme sted. Så det er en fornuftig måte å gjøre det på. Og det er litt det som er poenget, at når en er i et nettverk, styrken av det er at da kan en samle forbrukermakten sin, og så kanskje få til en faktisk en endring da. Du har jo et sånt nettverk som for næringslivsledere da, til skift. Og det har gjort litt det. De har liksom gått og så hevet stemmen til Berg Hansen var det blant annet også, at alle vi bruker Berg Hansen, og nå vil vi at de tallene på klimatallene som vi får fra dere skal komme på et litt annet oppsett, skal det være enklere for oss å rapportere. Det har de gjort da. Så prøvde de seg på en hotellkjede også, at nå skal dere liksom levere med hvert rom dere liksom legger ut, så skal det komme et sånt klima. Det lykkes ikke. Hvis jeg sier at det er ganske mange andre som bestiller hotell enn en skift. Så det var ikke, det gidder ikke det hotellet da, eller hotellkjeden. Tross for at jeg var med og skrev en sånn varm e-post til han som er sjef for kjeden. Som er en profilert mediefigur. Men i alle fall, jeg fikk et hyggelig svar da. Men det er noe sånn. Men det er viktig, sant? Og så tenker som partner, det er liksom... Sånn at dere som er i Klimapartner Vestland kan snakke sammen, og så har det liksom, der er klimapartner i alle fylker eller regioner, for det er ikke alt som fylker og sånn. Der har en mulighet til å påvirke, og da er det sånn at vi prøver å være så behjelpelig som vi kan da. Og så er det et lite poeng at vi liker jo å ta betalt med konsulenter, sant? Så det er vi glad i det. Men det er litt sånn at vi får dekke det i timen vi har til utvikling, og det faktisk klarer å gjøre det, så det er ikke her vi tjener mest penger, for å si det sånn. Det er litt sånn CSR-greier for oss også. At dette her er noe som er mine viktig, og så er det eneste der vi er litt sånn aggressive på det, er liksom at vi vil ikke at noen andre selskaper skal konkurrere med oss. Det skal jeg være ærlig på. Vi liker ikke konkurranse på dette her. Det gjør vi ikke. Så, men ja.
Det är den e-posten i sak, klimakost@asplanviakt.no. Där kan man ställa alla som frågor och dokker har ännu eller den heter nog igen. Är det klimakost@klimapartnere? Du har en sån support e-post också. Sa du? Klimaregnskap@klimapartnere är det. Du kan sända det och då är det lite sån visst, sån faktor som man har lust att få en sån felles och sån, det kan man liksom ta till klimaregnskap@klimapartnere.no och så kan ni ta de andra händelserna till oss. Men vi snackar ju samman då, så det är sån att du har insett Simon för exempel som sitter som projektledare hos klimapartnere. Så hvis det är för en e-post så är det sån, okej, det är med det, så kontakta dig och hör liksom vad är möjligt att få ut och hur pröva vara så flexibel som möjligt. Klimapartnere en del att det kostar ingenting. Nej. Ja. Det är med o. Så det bara att spör. Tänkte jag skulle bara visa en sån varför en liksom gör det. Jo, det är liksom det har dere kontroll på, men liksom hvorfor det er viktig da, det å redusere klimafotavtrykket er en del av bærekraftstrategien til de fleste da. Og så er det andre ting som kommer opp da, så hvis, jeg antar at dere har ikke de utfordringene, men hvis du må overvise noen i ledelsen eller andre i selskapet, så er det liksom det, dette her ser, altså bærekraftstrategi blir stadig mer etterspurt. Nu vet jag inte hur alla dere kommer från hva selskapet, for det har jeg ikke, husker jeg ikke igjen fra den liste som jeg fikk. Men jeg vet at dere er fra Norse, det vet jeg. Men det er bærekraftstrategien, og for de av dere som er sånn, er på en måte virksomheter som handles på børs, eller har lyst til å bli det, eller sånne ting som det, så er det, der begynner det å ha en betydning. Det er viktig uansett, men det har en betydning også for folk. Så är det sånt att det upplever med att det är ett efterfrågan om klimaregnskap. Det ser med ju alltså med liksom skärmar för det på många måter, men det blir spurt om enkelt projekt, enkelt kunder, Bergen kommun har spurt om det flera gånger. Så då någon har det. Och så är det mer för de som driver med investeringar så. Så hjälper det på due diligence och risikostyrning med när du ska investera i sällskap som får till en portföljförvaltning. Så det går lite i bägge riktningar det alltså. Det kan vara så sånt att sällskap med en hög klimarisiko är inte sånt att det nödvändigtvis är en turn off för investerare, men informationen är viktig. Det är bara man det kostar ska använda ingen när du investerar. Och så är det compliance, så det är ju mest för de bedriftene som är på aktiemarknaden. Så är det där det krav. Så kommer det kanske krav i Norge. Det var det jag hade på den där en presentationsdelen. Jag vet inte om vi ska ta någon fler spörsmål för mig går över till den tastebiten. Ja, du kan spørre om hva du vil. Gjenta spørsmålet, forlåt du, på Teams og før. Jeg lurer på, jeg kommer fra en organisasjon der vi har flere virksomheter. Også det som jeg tenker på i forhold til motivasjon og driver, det er at det er vanskelig for hvert av virksomhetsrådene å føle eierskap til klimaregnskapet for hele organisasjonen, for det blir liksom så langt. Ja. Og de ser det ikke som at de ser det ikke at det de gjør har stor påvirkning. Ja. Og dele opp på store organisasjoner eller bedrifter som har flere områder, sånn at man kan se klimaregnskapet her og vet ikke hvordan det er. Så skal jeg innta spørsmålet. Går det an å dele opp organisasjonen i flere virksomheter i klimakost? Svaret på det er, skal vi se om vi kan gå... Svaret på det er ja. Vi skal vise skjermen i da. Men det er en av de som du kan ta
det är en klimatregnskap för klimatpartner och så kommer det till oss till slut. Men här har jag för exempel, detta är mitt gränssnitt. Alltså jag kan gå och se på, alltså så ser det sådana att det för klimatpartner och Västland som jag tagit upp. Så ser jag alla, de kunde varit för organisationer. Det kan vara flera. Så det är det tekniska miljö. Ja. Ja. Det har jag fått höra från andra konsulenter att det inte är. Ja, det frågeställningen var väl samsvarig till de krav i rapporteringsstandarder. Så jag svarar ja, för det är efter GHG-protokollen och vill innehålla allt. Så är det min tillpassade ord i förhåll till det där SPTI sättet. Det som kan vara problemet är hvis du själv på något sätt inte tar med allt som ska rapporteras. Det vill ju vara ett problem då, men sån compliance-mässigt det sörjer mig för hela vägen. Så och det är inte, det kravet är heller inte, det är liksom, det är inte sån superstränga heller, alltså det är bara liksom tekniskt. Kan man säga det där, det är liksom, det är inte värre den fyren, men jag var på en presentation så sa Sweco, det är en konkurrent av oss, så sa de att det är de hade liksom 70 000 ansatte, mycket mer än oss, så det var i det hela tatt alltså. Det drev ju mycket med klimatgränskap förändras, så sa jag att jag liksom beundrar Sweco då, så sa jag att mer säljer utsläppsfaktorerna det brukar till. Så det är liksom, det är lite sån forskjellen då, att det ska jag reklamera lite för, att mer lager utsläppsfaktorerna producerar det för väldigt många av de vakter som brukas i Norge. Så även om det har ett annat märkevarenamn, datan kommer ofta. Det är liksom, det är egentligen det. Det är det med sysslar mest med, och så är detta här inpackningen. Så vi brukar pengarna med känner på att det går mycket till att lage mer faktor. Det syns som är gøy. Ja. Det är flera spørsmål. Det må vara flera spørsmål. Ja. Vi begynner med Herman. Ja, jeg bare lurt på, dere har jo regnet ut utslipp i forhold til konsulentkjennelser og sånt. Ja. Det er ikke ønsker å dele. Så akkurat vår utslipp, ja. Vi har riktig problemer med. Men dere er utslippsfaktor for konsulenttjenester i klimakost, ja. Ja, nei, det var jeg med. Akkurat vår, men han er lavere enn det som er her, men vi vil ikke dele den uten at det. Ja, men faktoren er det. Men vi regner jo den, når vi regner ut for oss selv, så regner vi jo. Dette er jo per krone, vi regner per time, så det er jo en helt annen måte å regne det på. Da. Mer omfattende. Og den grunnen til at vi ikke deler den er at vi vil ikke at andre skal liksom bruke den for sine tjenester, for det er ikke nødvendigvis likt. Det er liksom for oss. Ja, altså vi har jo snakket om dette med å etterspørre epidemier, ja. Både for å gjøre gode valg, men også for å gi det presset til leverandørene. Jeg jobber på UiB da, ja. Og der, det er jo en stor organisasjon, veldig hard og ja, du har vært litt motvillig med klimaregnskap før tiltakene, eller? Det har varit lite sån i den där studentbladet, så har det varit lite skriverier om det med klimatregnskap och sånt. Ja. Vi trenger også å bruke klimaregnskapet til å motivere gode valg. Og for eksempel i forhold til mat, da, så ønsker vi at det skal bestilles vegetar. Og da handler det ikke om etterspørre epidemier, men det handler om å synliggjøre andel vegetar. For at med en gang du tar det ut, så har du en indikator, så får du ikke det samme. Ja. Vi har erfaring med det, og altså vi har tatt med kaffe og sånt. Vegetar er det tillåtet for eksempel, og vi lyder den andre i klimaet. Spørsmålet er om vi har statistikk
på hvor mye som bestilles av det, eller hva det utgjør i regnskap? Ja. Vegetarmat, da. Ja, statistikk, så vi har sikkert noe på det for de sånn som kontoret her. Jeg har ikke liksom sett det på det. Vi vet liksom sånn litt rundt på lokasjonen liksom hvor mye som er vegetarmat, men vi har liksom ikke hørt sånn kjempe mye statistikk med det. Og så om det utgjør mye utslippsmessig, og det er liksom, det er nesten sånn jeg hadde liksom ikke lyst til å svare innimellom, fordi at liksom jeg er for vegetarmat og vegansk. Men så er det ikke nødvendigvis sånn at hvis du regner på det, da, så er det i sånn, det er masse studier som viser at det er positivt for miljøet, og det medfører lavere utslipp og så videre og så videre. Men det er ikke et sånn ensidig sort bilde, for det har mye mer å si hvor det kommer fra. Så liksom vegetarmat er ikke nødvendigvis, det har ikke nødvendigvis et lavere fotavtrykk enn tradisjonell norsk kost. Det er liksom ikke noe som du kan sette to streker under svaret. Det har veldig mye å si liksom hvor du henter liksom råvarene fra. Og så er det jo det om det er det vil også være stor forskjell på liksom selv om du har disse fordøyelsesprosessene og sånn, så men det er jo vilt også, men hvis du spiser vilt kjøtt så er det noe annet, sant, altså. Og så er det et annet aspekt av det også, og det er det med men da, der er det liksom mer en klimating da. Altså, avokado kjenner dere alle til. Avokado har vært mye diskutert. Det er sånn at avokado, det er liksom sånn, så mange som har sagt, ja, men tenk, den må importeres, og det er liksom forferdelig, for den har stort fotavtrykk fra transportkjeden, og det er ikke sant. Avokado slenges over på båt i liksom store kvanta frysekonteiner og sånn, og så bærer avokado, så er det puttsand. Det har ikke mye å si. Men så er det det at det å dyrke avokado krever store vannressurser, da, så hvis vi følger det sporet i stedet for, så er det liksom problematisk med avokado på den siden da. Så det er litt sånn utfordrende. Sånn, vi har gjort en studie med blant annet tomater til dyrker, fordi at en har jo dette med kortreist mat skal være kjempebra. Vi gjorde en studie som vi ikke publiserte med tomater fra Gjelsa, det er ikke langt fra der jeg kommer fra, liksom at det skulle være fantastisk, en klimagrepp med tomater fra Gjelsa. Men liksom når du gjør utredningen på det, så nei, det er bedre å få de fra Spania. Sånn klimamessig sett. Så altså, det er ikke vanskelig, men man kan liksom si sånn generelt sett så er liksom bedre med vegetarisk eller mer plantebasert kosthold. Men det er liksom bevissthet rundt hvor en får de tingene fra. Det er kanskje viktigere. Og det viktigste når det gjelder matvarer er å unngå din overproduksjon. Det er liksom kanskje fordelen med den typen kantinetjenester. Det er liksom et vanskelig tema der, for det kommer veldig an på hvordan man tenker. Ja. Nå fikk jeg inntrykk av at du var litt motstridende det du sa, at du sa først at det er ikke det du har noe å si, men det hvor det kommer fra, men så i eksempel med tomater og avokado, så er du nettopp det du spiser med noe å si, og ikke hvor du kommer fra på transporten. Men det var litt av poenget var at sammensatt, altså det er liksom, det er vanskelig å sette to streker og svare, det var liksom det som var poenget mitt. Men sånn generelt sett så har det mye å si, men liksom tomaten er et eksempel på at og avokadoen, at det er annerledes igjen, sant? Produksjonslinjer, det er mest utslipp, så sånn. Ja. Ja. Det kommer dårlig ut klimamessig. Ja. Tomater handler vel om at de bare dyrker til å drive med norsk kål. Ja. Det er liksom ingen som vil spise. Det er liksom sånn vanskelig. Da. Og da er det sånn at på det matfargegreiene, så er det liksom en større bevissthet med, liksom, du er inne på det, liksom, det hvor det kommer fra, eller liksom, kanskje jeg skulle sagt, hvem produsenten er, liksom, altså, hvordan det er produsert, har mer å si enn om det er det ene eller andre. Så, for eksempel noe sånn kyllingprodukt, fantastisk ut, men
Det är sån etisk med liksom du får bättre klimatresultat ju dåligare dyr och har det där, sant? Därför är jag liksom vill inte svara så den sätter två streck under nu där för att det kan en uppnå fantastiskt goda liksom klimatresultat men visst du går ner på djurvälfärd. Det är ju inte grejt, sant? Om man liksom tar plantebaserat. Ja. Så men det är lite men på det med mat och sen så ja. Med jag spiser liksom jag stort sett vegetarisk själv. En familj så gör att det är vanskligt att spisa helt vegetar. Och med uppfordrar till det i Jesper Mix på sätt men så är det ju det att når vi liksom går gjør, så er det å unngå mat og som er det viktigste. Det at når jeg taper der, er så eksponensielt mye større enn på alt andre. Så 30% går bare i søpla. Eller i en tredel, og det er gjennom hele produktet. Flere spørsmål? Jag vet inte om det var ett grejt svar. Det var ju ett icke-svar. Ja, det är komplext. Men bara uppfordra till plantebaserat kosthåll. Det är det. Men det är inte beroende som nu du ser ett medelbart resultat på vetenskapen. Ja. Ja, som forskningsinstitution så har vi enorm mängd med data. Ja. Maskiner. Ja. Nu nämnde du IT-styr. Du har några egna. Ja, det är för serverpark, ja. Det är egna mat upp mot det. Ja. Det är serverpark alla. Det är ju baserat per krona investerat i datalagringstjänster så det är ju sån det är det bästa som är men där är det du vill ju visst du brukar våga ställa och jämföra dig med någon sån mer som populistiska att var e-post du släpper spara miljö för så så mycket. Får du inte ett samsvar och det är för att den där e-post du släpper den är inte helt sann. Men till alla så är liksom datalagring har stora fotavtryck liksom avhängig av hur det är och hur det är gjort och det är inte bara klimatmässigt men så är det sån att när folk är inne på det liksom populärvetenskapligt alltid på sig så tar de gärna liksom maskiner och full last och så gänger de upp och så brukar de en annan som fossil driver och så får det som skyhöga tal. Det är ju nödvändigtvis sant då. Så det är liksom för server tjänster som levererat i Norge med har tal på. Så sån skyservice. Ja. Så. Det är sån det är något som jag har forskat på faktiskt så det jeg skulle bevise at veien tilbake til et mer bærekraftig samfunn var at mennesker skulle være mer i pakt med naturen og gå mer på tur og drive med friluftsaktiviteter, og da ble alt mye bedre. Resultatet viste at det beste en kunne gjøre på tida var liksom online gaming og streame Netflix. Så det var liksom, ok. Forskningsspørsmålet mitt, det liksom, prosjektet mitt gikk litt i dass da, men det var interessant å vite det, og det handlar om det är ju det att men om du slipper gå ut av dörra och sånt även om du kylar dig så blir fot att trycka det väldigt lite där när du inte beveger dig. Inte kentring någon kläder inte alltså det är ingen specialistutstyr, ingen transport av fotavtryck. Så jag borde ju sett en kommunior inte. Ja, det var flera frågor. Ja. Ja, jag bara runt på hur man hanterar man utmaningen eller vad du föreslår för tänga utfordringen knyttet till leverandörer i utlandet så Asia, Polen, Skandinavien. Ja, alltså nu är det ju sånt att dessa tallar här eller det protokollen då, det är ju när vi brukar de tallar som är klimatkost, det är ju liksom hänsyn tatt varuströmmen internationellt och sånt, så det är grejer. Men hvis du ska liksom specifikt på en leverandör så är det sånt att det är lika lätt om inte enklare kanske att få tal för enkelt internationella aktörer än det för norska. Så det är långt fram i skolan många teaterproduktionsbedrifter speciellt och för det blir sport om det hela tiden. Och det levererat ett mycket större marknad. Det är vi klar för.
Så är det av och till någon sån, jag har sett någon sån miljödeklaration, så liksom, detta här var väldigt lågt. Sån stål bland annat från Kina, så liksom, okej, det är okej, gett. Det är någon institution som signerat på detta, så det är säkert gett. Kontrollreglerna är inte, men ja, det kan vara att någon alder är väldigt lavare sammanlignat med just du får det från västlig. Ja, för det där är ju lite utmaningar, så ska man stole på den där deklarationen och den är lite vilsom i metodiken. Och... Utgångspunkten är nu att den bör göra det, för att det ska ha fullt protokollen och sånt, och så är det sån, visst det är sån att det ska ju det någon gång vi får kast sånt som i förrän då. Och då är det sån att du har ett tall, det är inte det du har, det är sån linje med tall liksom ner detta svaret. Så är det sån lite sån flott ord om produkter längre upp och sån, och så manglar nog av det där utredningsdatan så du ser i miljödeklarationen som ska vara där. Då säger detta här är bara vass. Det kan inte boka sånt. Men visst är alla grundlagstall och är där och sån, och du ser liksom, så vad ska du göra? Det är vanskligt att gå in och kontrollera det, se att detta här formen från den fabriken, det är tallet det levererar. Så hvis det ringer då till den fabriken och säger att det ska gjort det, så kommer vi inte att få samma tall. Du kan inte. Då tänker jag att man får liksom ta det som, men det är ju god kutym då, driver kildekritik och så sammanligna, så har flera att sammanligna med. Så hvis en är 90% lavare än allt annat, så enten så har de funnit den heliga graal i produktionsmetodiken sin, eller så är det lögn. Så tänker jag då. Då är det bättre att få kast och så vara liksom på den trygga sidan än att tro att jag har funnit den heliga graal. Men det vill du se. Men svaret är liksom checka gärna flera, men stort sett är det inte något problem att få det. Faktiskt värre med norska leverantörer enkelt tillfällor. Flera spörsmål? Då kan vi säkert ta 5 minuter paus, så ska vi göra det sån praktiskt efterpå.